dere hvem som er på forsiden? Hva? Det er meg! Noe så kult, mamma! Den lille jenta mi skaper overskrifter. Jeg lagde det nydelige fjeset i babyovnen min. Parker, kom igjen da. Seiersparaden er hvert øyeblikk for å ta oss med til feiringen. Ja, bare vent litt. 3, 2, 1. Frihet! Den måneslange straffen min er over. I favorittserien min, Linda og Heather, gjorde den rampete lillebroren kjøleskapet om til en tidsmaskin. Jeg prøvde å gjøre det samme med kjøleskapet vårt. Det gikk ikke så bra. Det gikk ikke bra i det hele tatt. Jeg hadde et halvt kjøttbollesmørbrød der inne. De fant det 4 kvartaler unna. Han spiste det likevel. Mamma og pappa straffet meg med en måned uten TV, uten data, uten TV-spill. I tillegg konfiskerte regjeringen en god porsjon av hjemmelaboratoriet mitt. Ikke kopier det du ser på TV, ok? Maddy, jeg er så stolt av hvordan du kjempet deg tilbake fra kneskaden. Og se på deg nå, storesøsteren min, statsmester. Åh, tusen takk. Det betyr mye for meg, lillebror. Bra. Spar på den følelsen, for jeg kommer ikke på feiringen din. Hva? Linda og Heather har sesongfinale i kveld. Jeg må se de 4 episodene jeg klippet før finalen vises. Hvis ikke, blir det spoiler-kaos på skolen i morgen. Og du vet at jeg hater å få ting spoilet. Ja, du, ikke tenk på det. Jeg skjønner deg godt. Jeg elsker det programmet. Åh, du må glede deg til når Heather er på. Ingen spoilere! Jeg brekker opp kneet ditt igjen. Åh, det er paraden! Mamma? Nei! Men Maddy, det er en parade. Nei, ikke en parade. Bare gutten som knuste min datters hjerte. Diggy skal dra bort som utvekslingsstudent igjen. Og det er jo faktisk derfor vi slo opp. Han vil helt sikkert si ha det til meg, men jeg tror ikke at jeg takler det. Dessuten, jeg mener, det er en ny mann i livet mitt. Og han heter Seier. Hei, Maddy. Kan jeg få et lite øyeblikk på? Hallo! Three points! Vi er direkte inne fra hjemmet til trener Rooney og lagkapteinen. Skråstrekk årets spiller, skråstrekk folkehelt, skråstrekk like bare å si skråstrekk. Mary Rooney! Hei, mestre! Det er paradetid! La oss komme oss og gåre! Kom igjen, du er en stor kar. Dytt de folka vekk fra meg! Ok, så jeg bare ser deg senere, Anna Manny. Du kan bli, men jeg er i Linda Hedre-modus, kompis. Så du blir nødt til å danse. Rosa, rosa, rosa! Jenter, jenter, jenter! Glitter, glitter, glitter! Snur, snur, snur! Sammen for alltid, jeg er Linda og Hedre! Beste venner! Se Liv og Maddy på Disney Channel! Better in stereo.